skal da se på løsning av det her. Oppgaven. I det første på A der så hadde vi 2 pluss x, to deler, er lik 3x minus 3, tre deler. Og vi må få bort nevneren, så da må vi først finne fellesnevneren, og den er jo 2 ganger 3, som blir 6. Vi må gange alt med 6. Så vi har 2 pluss 3, to deler, det skal ganges med 6, og 3x minus 3, på andre siden her, tredjedeler, skal også ganges med 6. Trikset var at vi satte her inn i en parentes, 2 pluss x. Så ganger vi med det tallet vi får når vi tar 6 delt på 2. 6 delt på 2 blir 3. Samme trikset her, sett 3x minus 3 i en parentes, og så gang med det du får når du tar 6 delt på 3. Og 6 delt på 3 blir jo 2. Så skal vi gange parentesen med tallet. 2 ganger 3 blir 6. Og x ganger 3, det blir jo 3x pluss 3x. 3x ganger 2 blir 6x. Og 3 ganger 2, det er jo minus her. 3 ganger 2 blir 6. Så skal vi se på hvilken side vi har flest x'er, og det er på høyre sida. Det vil si at x'ene som er på venstre sida må bort. Så da må vi ta minus 3x på begge sida. 6 pluss 3x minus 3x, det blir bare 6. 6x minus 3x er det 3x. Og da ser vi at vi har minus 6 fortsatt på den siden her, og da må vi ta pluss 6 på begge sider for å få bort minus 6 fra den siden her. 6 pluss 6 blir 12. 3x minus 6 pluss 6, det blir bare 3x. Så kan vi da, som vi bruker å gjøre, snu denne ligningen. Da ser du at det blir dårlig plass på denne siden, så jeg går over på neste siden. Jeg har snudd ligningen, og da skriver jeg 3x er lik 12. Når vi kommer så langt, så er det på tallet foran x på begge sider, og det tallet er jo 3. 3x delt på 3 blir x. 12 delt på 3 blir 4. Så det er da løsningen på den ligningen der. Prøv på svaret. VS, HS. Håper du klarer å se det her. Det blir jo en god del skygge. Jeg har vært plaget med lyssettinger på de her videoene, så jeg håper du får med deg det jeg gjør. Vi setter opp venstre side her. 2 pluss x delt på 3. Høyre side her. 3x minus 3 delt på 3. Sorry, på den siden skulle vi ikke dele på 3, men på 2. Sånn skal det se ut. Løsningen var at x er lik 4, så vi får 2 pluss 4 delt på 2 her. Og så får vi 3 ganger 4 minus 3 delt på 3 her. 2 pluss 4 blir 6, 6 halve. 3 ganger 4 er 12 minus 3. 6 delt på 2 blir jo 3. Så får vi 12 minus 3, det blir 9 tredjedeler, og 9 delt på 3 er jo også 3. Så her får vi at VS er lik HS. Løsningen er riktig. Det var da A på ja, ligningene med brøker og bokstavuttrykket teller. Så er det B. Og da går vi over til neste side. På B så var det denne ligningen vi skulle se på. X minus 4. 4 deler. Pluss. X pluss 2. Nei, X minus 2. 12 deler. 12 deler er lik x pluss 2
sjettedel. Så skal vi finne fellesnevner her. Tidligere så vi at hvis man ganger sammen tallene, så får man fellesnevneren. Men fellesnevneren er jo egentlig det er det minste tallet som alle nevnerene eller nevnere kan deles på. Og gi et helt tall til svar. Kanskje litt vanskelig å få med seg, det kom kanskje litt brått på deg det her, men altså, vi må finne et tall som alle de her tallene kan deles på. Tolv er en fin kandidat, fordi hvis vi tar 12 og deler på 4, så får vi 3. 12 delt på 12, det blir 1. Og 12 delt på 6, det blir 2. Så fellesnevneren her, den er 12. Alt. Så vi setter opp på nytt igjen. X minus 4. 4 ganger 12. Pluss x minus 2, 12 deler, ganger 12, er lik x pluss 2, sjette deler, ganger 12. Og da er jo trikset at vi setter opp telleren i en parentes, så ganger vi med det tallet vi får når vi tar 12 delt på 4. 12 delt på 4, det blir 3. Samme trikset igjen. 12 delt på 12, det blir 1. Skal gange med 1 her. Litt meningsløst, men. Så får vi x pluss 2. Det skal ganges med det tallet vi får når vi tar 12 delt på 6, og 12 delt på 6 blir 2. Så ganger vi ut parentesene, da får vi x ganger 3, det blir 3x. Minus 4 ganger 3, det blir minus 12. Pluss x ganger 1, det blir jo x. Minus 2 ganger 1, det blir også minus 2, er lik. Og så får vi x ganger 2, det blir 2x. 2 ganger 2 blir 4, og det er pluss. Så sånn ser ting ut etter at vi er ferdige å gange. Så samler vi sammen x'ene og tallene på venstre siden. Og da får vi jo 3x pluss x, det blir 4x. Så får vi minus 12 minus 2, det blir jo minus 14. Og det blir lik 2x pluss 4. Så ser vi at det meste x'er på venstre side, og da betyr det at vi må få bort x'ene som står på høyre side. Og da må vi ta minus 2x på hver side. Da får vi 2x her, 4x minus 2x er jo 2x. 2x minus 2x, da forsvinner 2x, så står vi igjen med pluss 4. Pluss 4 er jo det samme som 4. Sånn. Da ser vi at det står minus 14 igjen her. Og den må bort, så vi må ta pluss 14 på begge sider. 2x minus 14 pluss 14, det blir bare 2x. 4 pluss 14 blir 18. Nå er vi nesten i mål. Skal vi bare dele på tallet foran x, som er 2. 2x delt på 2 blir x. 18 delt på 2 blir 9. Så det her er da løsningen på den ligningen der. Og så skal vi da til slutt sette prøve på svaret ved SHS. Da får vi x
minus 4 delt på 4 pluss x minus 2 delt på 12. Og på andre siden så får vi x pluss 2 delt på 6. Så setter vi inn 9 i stedet for x, og da får vi 9 minus 4 delt på 4 pluss 9 minus 2 delt på 12. Der, og så får vi 9 pluss 2 delt på 6 her. Og da ser vi at det blir en oppgave i brøkregning til slutt her. Men vi kan først forenkle brøkene. 9 minus 4 blir 5 firedeler, pluss 9 minus 2 blir 7 tolvdeler. På denne siden så får vi 9 pluss 2 som er 11 seksdeler. Så det vi må prøve å finne ut nå, er det her det samme som 11 seksdeler. Og for å finne det ut, så må vi finne fellesnevnen for de to brøkene her. Og heldigvis så er fellesnevnen 12, beklager. Så det eneste vi trenger å gjøre, det er å utvide denne brøken, sånn at den blir en brøk med 12 deler. Så vi får 5 ganger 3. Fordi vi må gange 4 med 3 for å få 12. Så må vi gange med 3 opp og ned, 4 ganger 3 her, pluss 7 tolvdeler. Og 5 ganger 3 er 15 tolvdeler, pluss 7 tolvdeler. Så setter vi dem på felles brøkstrek og får 15 pluss 7 tolvdeler, som er 22 tolvdeler. Og da kan vi forkorte dem, fordi begge de to tallene, både telleren og nemnden, kan deles på 2. 22 tolvdeler, delt på 2, delt på 2. 22 delt på 2 er 11, og 12 delt på 2 blir 6. Så da har vi funnet ut at høyre side, eller venstre side, er lik høyre side. Så løsninga er riktig. Hvis du prøvde deg på det her, så håper jeg at du fikk det til. Hvis ikke, så skal du ikke fortvile så fryktelig mye. Vi har en del igjen av det her med ligninger, og den går vi over på neste video. Takk for oppmerksomheten.